Velkommen til NTG Slush Cup runde 2. Nå befinner vi oss på Trysil med en heftig park med fine hopp og rails. Runden for I dag Oskar Gillebo mot Erlend Hagbo. Reglene som vanlig 5 bokstaver, 2 forsøk på siste. Trivial Crack Rules. Det heter? Trivial Crack? Trivial Crack Rules. Trivial? Trivia. Eller Trivial Crack Rules. Boom! Stein, saks, papir. Må dere begge ha lykke til, og may the force be with you. May the force. Ah, det langsomt. Yes! Ble det æren? Æren vant. Og så klippet han helt til først. Jeg dommer. TV A. Skaug. Ok, ja. Nice. Første bare. Jeg tar en 6-7 Japan første gang. Ok. Japan grab, Oscar was a bit loose on the landing, but it was too bad. So moving on, Alan sits in. First rail line, da tar jeg to på første railen, og så tar jeg K-fed. Og så tar jeg rage side til switch, og så tar jeg switch slip to blind to. Okay. Jeg kan dømme her nede på en lande. Ok, på den railbone-railen vi har foran oss nå, så velger jeg å ta en G-fed. Kjøttstøvni. Høyre kork 5. Ja. To prets, to på første rull. Very good, yes. Ok, nå tar jeg en frontstop, backstop til stitch på flat, nei, down, flat, down. No go på Erlend. Oscar var litt nærmere på for reveal, men klarte det akkurat ikke å få til stitch. Stoppet så gjør vi en switch 10, switch step 10, og så baner oppe så blir det en switch backflip. Bare det. 92 til 4 på første veien. Bare det. Kan jeg se på Oscar sin? Video review? Ja. Nei, faen, vi snille I dag. Oscar skal akkurat få den. Yes! Blind satt til switch på første veien, og switch 4 til 4 på andre veien. Ok, natt til to frets, nei, natt til to frets stod på første. Første bokstav til Oscar, stillingen da 1-0 til Erlend, Erlend Sett. Superfed på PC-røret der nede. To nøll til Erlend, Oscar feilet på det nå dessverre. Jokeren på første railing til Brittany på andre railing.
Hva syns du selv? Nei. På flat downrailen, switch tails 2 backslide. Få du til switch? Nei. Tror du ikke det? Er det ikke good da? Ok, switch dub til Japan, hva er det? Til switch front da. Første bokstav til Hagbø. Klarte ikke switch double T Japan, så da får han en bokstav. Back to back Bio 7. Nettig først. Å, beinøkt, Oskar! Husk, jeg la deg bak på tøffet! Ja, jeg har hatt litt med muskler bak her. Nei, der er vanskelig. Har du tatt litt med leg curls? Har du landet den? Ah. That's a no-go on both. Skal jeg ta dansen på første rail? That's a revenge, Lara. Oh. Revenge. 2-2. Det var hvertfall akkurat. Oscar, sitt set. Misty 5 på siste rilloppet. Eit. And there was no problem, was it? Cab 5, Cab Korg 5 Japan på første oppe, til Bio 9 Japan på andre oppe. Jeg ser første gardet. Det er det. Se der. Det står litt sånn. Ikke det lengste laget. Ja. Good. All good. All good. Blender cam med første oppe. En? Ja. Til straight 540 uten grab. Nice. Til zero spin. Til switch 4 til forward. Til fire på press 2. Til fire på press 2 continue. Hæ? Fire på press 2 på siste delen. Det ble no-go på begge karene. Stillingen er 2-2. Yeah. Erlend sett. Da tar jeg en Cork 5 Lead Mute aka Dexter på Adam. Good! Front swap, back swap, front 2 på PC-er. Oscar, revenge er Erlend! 3-2. Ok, cab 7 safety på første. Til switch flaten i mute. Faen! That's a no-go on both. Switch B on E-mute, på første gang. Good. Jeg tar flatspin på begge de åpne her.
Okej, nå kollar jag switch B och T mute. Okej. Du fick vad förre? Dinget mute. Kan det vara dingas? Är det 3-3? Erlend sitt sett fortsatt. Då tar jag en 4 eller prövar en 4 press 2 på flatten. Bio shoot tail. Bio shoot tail och så front flip. Så front 6. Okej. Ja, Hagbø gjorde ikke Bio 7 tail, så da får han en bokstav til. 4-3 til Oskar, Oskar sitt set. Ja, switch 2, press 2 på den første. Nå er Erlend på siste forsøk på switch 2, press 2. Oskar, nedla deg perf. Nå er det over denne stemningen, ass. Fy faen. Ja. Et langt og spennende game. Vinneren til slutt ble Oskar Gillebo. Sånn går vi videre til neste runde. Gratulerer. Veldig bra innsats, Hagbø. Du var søt og flink.